I dag det 4 minusgrader, og det på å varme opp bilen. Skal vi faktisk hente noe til motorsykkelen. Og her nå rydder vekk noe her. Så inni der skal det da sette oss opp en arbeidsbenk og ga litt verktøystavle på stand for å ta ned i hvert fall den nederste hylla og få plass til å jobbe litt annet. Så det blir spennende. Fant også ut at hjullageret er helt fint. Det er bremseskiver og bremseklosser som må skiftes, så det er mindre arbeid. Det blir i april, så det skiftes. Fikk jeg gjort litt. Det er alt for kaldt, fryst fingrene av meg. Så selv om det er litt varme på, men når døren står åpen, så blir det kaldt. Så da får vi gå opp og hente pakker der, så det blir gøy. Snart kommer vi også et skilt som så Hayabusa på, som også kan henge her inne. Og så skal det henges opp den gamle No Ambition skal henges på veggen her. Så det blir litt av en livet der. Det blir gøy. Jeg har visst fått lysten igjen på sykkel og inspirasjon. Så det er det. Nei, jeg henter pakker. Hei. Ja, det var godt å ta det inn i en varm bil. Jeg har heldigvis latt den stå på litt annet. Nå skal vi opp og hente pakker. Da skal vi hente pakker. Skal vi se. Kaldt der i dag. Bike shine. Ready to use. Universal cleaner. Osa og vått. Mikrofiberkluter.
teppe. Det er under sykkelen. Jeg vel forholdt at jeg er ferdig med. Jeg får klare sykkelen ut, og så må jeg fikse litt på gulvet. Sånn. Det var julaften for busa. Så den var... Ja.